Sånn. Velkommen tilbake til kanalen min. Nå er det en god stund siden jeg har vært der, egentlig sånn før jul. Men nå er jeg tilbake igjen, heldigvis. Og det her blir da årets første vlogg. Og jeg tenker vi skal ha det litt gøy. Jeg skal fortelle litt hva som har skjedd. Jeg skal fortelle litt hva som er planen for neste år. Ja, det blir mye spennende. Nå er jeg i hvert fall akkurat ferdig på jobb. For i motsetning til mange andre blogger og youtuber og sånt, så har jeg en fulltidsjobb. Og det er det mange bloggere og youtuber som har, og de klarer å jobbe fulltid med det her, og det skjønner jeg ikke. All ære til de. Det tror jeg ikke hadde vært noe for meg. Men jeg synes det er veldig moro å komme inn her og oppdatere dere litt. Så nå har jeg akkurat vært på XXL, selvfølgelig med en bunnbind på, det så dere jo. Og jeg har kjøpt 22 pakk med enkle sokker. Det er helt latterlig, men jeg og Mats deler altså sokkene, og jeg orker seriøst ikke å stå og sortere sokker. Når vi først vasker, så betyr at vi kjøper sånne type enkle svarte sokker, som vi da bruker begge to. Og så siden da alle er like og vi kjøper de på samme sted, så slipper vi å brette de. Vi kan bare ta to random fra skuffen, og så er det greit. Så nå har jeg kjøpt 20 sånne nye pakker, med sånn to pakk med Line One sokker fra XXL. Så da kan vi bytte ut alle de som er høl i, og så kan vi begynne på nytt igjen. Det anbefales så sykt. Det føles som du har livet så jævlig på stell når du har det sånn som det er. Så har jeg da en egen sokkeskuff med litt sånn treningssokker og, hva skal jeg si, spesialsokker da, hvis jeg kan kalle det det. Så det var dagens lille husmortips, det er det dere får, for å si sånn. Så det som skjer nå, nå er det jo korona, det vet vi jo alle sammen. Det kommer jo nye retningslinjer nå i går, det er tirsdag 15 når jeg spiller inn det her. Da kom det jo nye retningslinjer om at vi skal holde oss så mye som mulig hjemme og i det hele tatt, og det har jeg store planer om. Jeg må i midlertid en kjapp tur innom Østfoldhallen for å stikke innom Change og hente noe undertøy. Så det skal vi gjøre, og så skal vi rett hjem. For sånn er det blitt nå. Hold dere hjemme, isoler dere i det hele tatt. Og jeg synes egentlig at selvfølgelig det er en trist start på året. Det er kjempetrist, og jeg tror de aller fleste av oss hadde håpet at 2021 skulle bli litt annerledes, men det ble det ikke, fordi... Sånn har det blitt. Men jeg tenker at hvis vi alle tar et lite tak nå, de to ukene nå, så kanskje vi kan gå litt mot mer normale tider. Men jeg kjenner at det bekymrer meg litt, for en ting er meg som har mat, så jeg har jobben min og alt sånt der, men de som er alene nå, de kjenner jeg at jeg tenker veldig mye på. Og jeg synes absolutt ikke regjeringen tenker nok på det mentale bildet oppi alt det her. Det synes jeg ikke. Men uansett, jeg stikker på Change, og henter undertøy og litt sånn, og så prates vi videre litt senere. Klage lys her i gangen, det er jo helt jævlig egentlig, men ja. Så da er jeg hjemme, så jeg tenkte jeg skulle vise dere litt hva jeg fikk til jul, og skal vi snakke litt om hva som var planen for år, og ja. Ja, det her blir litt sånn kosevlogg. Det dere kanskje ikke vet er at vi har gjort om rommet her inne. Så hvis dere lurer, så er det her nå lager og arbeidsstasjonen til Mats, med da bokhyllene mine i tillegg. Så der har vi gjort litt endringer. Og vi har da fått soverommet vårt, dere får bare lukke ned hvordan det ser ut her, her i stedet. Med da seng og felles PC, sminkebordet mitt. Jeg kan vise dere egentlig oppsettet mitt, for det er jeg egentlig veldig fornøyd med. Hei, jenta mi! Så her har dere da sminkeoppsettet mitt, sånn som ting her nå. Med noen blomster og noen bilder og litt bak her. Så her sitter da jeg og koser meg. Så det er egentlig blitt veldig fornøyd med hvordan det blir her. Vi er ikke helt ferdig enda. Jeg skal bytte ut de bildene her. Male den kommoden her, kanskje. Ja, vi har ikke helt bestemt oss, rett og slett. Så det.
Så hva som er planen med det rommet der skal jeg fortelle litt om senere, for vi har en plan om det også. Foreløpig så er det da arbeidsstasjonen til Mats, rett og slett. Her inne i stua har det ikke skjedd så mye. Så sånn er det. Men vi har faktisk oppgradert kjøkkenet litt i det siste, så vi har fått ganske mye fint egentlig til jul. Med å, sånn kjøkken-ting. Skal prøve å sette dere her. Skal se om jeg klarer å vise dere litt. Så det vi kan minne er at vi har fått en ny airfryer. Den her er seriøst gull verdt hvis du har lyst til å spise litt sunnere. Og samtidig lage mat på en enkel måte. Som dere kanskje vet, så er ikke jeg så veldig glad i å lage mat. Ikke i det hele tatt, for å være helt ærlig. Så ting som går veldig kjapt og enkelt, det er jeg veldig, veldig fan av. Så det med airfryer er at her kan du steke liksom kylling, fisk, grønnsaker. Jeg kan til og med bake muffins, ifølge den greia her. Så den kommer nok til å bli ganske mye brukt fremover. For det som er så bra med den, er at da kan du lage fritert mat uten at du friterer med olje, og dermed blir det også veldig mye sunnere, ikke minst. Så derfor er jeg veldig glad i den. Vi har hatt den tidligere, som vi nesten har brukt opp, og den var så liten i forhold, så nå har vi en stor fin en, som vi fikk av mormor, som vi skal bruke i tida fremover. Det er veldig digg. I tillegg til det, jeg drikker jo veldig mye boblevann om dagen. Det er jo nesten bare det jeg drikker. Jeg drikker jo vann og vann med bobler, siden jeg da ikke drikker energidrikk og Pepsi Max og sånne type ting. Så i tillegg til det så har vi fått en sodastrip. Ta-da! Og nå kjenner dere sikkert til, liksom sitter i flaska her, og så, pss, pss, og så blir det masse kulsyre. Ja. Så den er jo sikkert noe som flere har sett før. Ikke sånn veldig revolusjonerende nytt, men jeg er veldig fornøyd. Sånn. I tillegg til det så har vi fått en ny kaffemaskin, en Dolce Gusto. Dolce Gusto, vi skal prøve å filme den her. Her ser vi den, halvparten i hvert fall. Ser sånn her ut. Med en sånn kul vanntank og sånn. Så der kan vi også lage litt forskjellige typer ny kaffe. Jeg har lyst til å bestille meg chai latte. Chai kaffe, nei, chai latte heter det vel. Ja. Så jeg skal bestille meg chai latte faktisk, sånn at jeg også kan lage litt der. Problemet der er jo når man spiser sukkerfritt, sånn som jeg gjør. Så er det ikke akkurat så lett med sånne kaffemaskiner. Men jeg fant ut at Dolce Gusto var egentlig den som hadde best. Og ja, hvis du synes jeg blir litt andpusten av deg, så er det helt riktig. Og jeg vet ikke helt hvorfor. Men jeg har jo... Her blir det av lys. Vi finner et annet sted. Sier at jeg skal være tilgjengelig, så tenker jeg at jeg skal være tilgjengelig på telefon da. Vi snakker jo bare på Messenger. Ja, vi gjør jo egentlig det. Jeg tenker det nederste. Ja, det funker ikke inn i sitt brød. Ja, men det er sikkert bra. Ja. Ja, men kjøp med det og så del det opp. Ja, det skal jeg gjøre. Var det noe mer du ville ha? Hvis de ikke hadde bacon, så er det good egentlig. Ja. Yes, sånn er det. Jeg trodde det skulle være tilgjengelig på telefon, det skulle jeg tydeligvis ikke. Men vi satt oss her i hvert fall. Nå vet jeg ikke hvorfor auto som en kødde litt rannet. Jeg satt meg her, for her var det relativt greit lys, for å si det sånn. Så ja. Hva skal jeg si? Ja. Neida. Det var litt det vi fikk til jul i hvert fall. Vi fikk jo selvfølgelig en del andre små ting også, men det er liksom de tingene som på en måte har endret litt dynamikk her. Men jeg vet ikke hvordan jeg skal si det engang. Jeg skulle ønske jeg hadde masse sånn rart å vise frem, men jeg har egentlig ikke det. Ok, for å være helt ærlig... 2020, jeg kan ikke si at det var et ræva år, for det er veldig mye bra som har skjedd for min del. Jeg startet blant annet i fast jobb, nå først i første, og jeg er veldig fornøyd med det. Jeg har hatt et vikariat siden juli, og fikk da tilbud om fast jobb, og var veldig fornøyd med det. Jeg hadde faktisk ikke trodd det skulle skje, på grunn av en del sånn, ja, ting som skjedde på jobben og sånt, så det var jeg veldig overrasket over. Ja, Mats har egentlig hatt det veldig fint. Vi har hatt ganske mange oppturer, egentlig gjennom hele året, men det føles ikke veldig rart å si at 2020 har vært et bra år, ikke sant? Fordi det er så mange andre som sliter, og det er ikke noe bra for samfunnet her, og det koronagreiene er et helvete. Og så har du det skredet i Gjerdrum nå på siste dagen i 2020 nesten, hvor det nå er 10 stykker bekreftet døde. Og det har vært et ræva år, sånn sett, selv om jeg kanskje har hatt et greit år, hvis jeg kan si det sånn. Så jeg håper jo selvfølgelig at 2021 blir bedre. Det har jo ikke akkurat startet så bra med alle de restriksjonene og alt som har vært. Absolutt ikke. Men jeg håper på en måte at vi kan klare å skjerpe oss litt i ukene her.
Og rett og slett komme oss litt ovenpå igjen, det håper jeg da, virkelig. Jeg synes også det har vært litt vanskelig å planlegge 2020. Tidligere så har jeg liksom vært veldig sånn, åh, nyttårsforsett, og sånn her skal du gjøre, det her er planen min, og sånn her har jeg lyst til at det skal være i det året som kommer. Og nå er det blitt sånn, nei. Jeg har ikke så mange nyttårsforsett, jeg har ikke det. Jeg er jo dronning av nyttårsforsett. Jeg elsker jo nyttårsforsett. Men det året her blir bare litt annerledes. Også på grunn av flere ting som jeg ikke kan dele akkurat nå, men som jeg skal dele litt senere i en video som kommer om ikke så alt for lenge, så blir det her et veldig annerledes år. Og det blir et år hvor... Hva skal jeg si? Jeg er egentlig veldig fornøyd med det jeg klarte i 2020. La oss begynne der da. Jeg kuttet ut sukker, kunstige søtningsstoffer og karbohydrater, og har hatt helt sykt bra resultater av det på så sykt kort tid. Kan dele et litt før og etterbilde her, så ser dere litt hva jeg mener, ikke sant? Jeg har virkelig funnet en måte å spise på og trene på som har fungert veldig bra for meg i år. Så nå er det liksom tidlig, så jeg har hatt nyttårsforsett at jeg skal bli sunnere, jeg skal spise mer, jeg skal trene mer, liksom alt hatt det der. Men så nå er det liksom, jeg er så fornøyd der jeg er. Så nå har jeg mer målet at, ok, greit, men jeg skal fortsette i det samme gode sporet som jeg har gjort tidligere. Det er egentlig målet jeg har nå. Jeg skal fortsette å spise sånn som jeg skal fortsette å kutte sukker, jeg skal fortsette å ikke spise karbohydrater, ikke kunstige søtningsstoffer, fortsette å spise sånn som jeg har gjort, og forhåpentligvis få trent sånn som jeg har gjort. Det har jeg slitt rett og slett med. De siste 8 ukene har jeg ikke fått trent. 6 ukene, 8, 6, 8, et eller annet sånt, har jeg ikke fått trent. Rett og slett fordi at blodtrykket mitt er på berg- og dalbanetur. Vet ikke helt hva som er greia. Har noen mistanker, legene har noen mistanker. Så jeg vet ikke helt hva som er greia med det her, men blodtrykket mitt... Det er bare så fort jeg begynner å trene og får opp pulsen, så bare sier blodtrykket «Ha det!» Og så ligger jeg på bakken. Så det har vært veldig frustrerende og veldig kjipt. Så sånn sett så har det vært litt kjipt de siste 8 ukene, sånn sett da. Men jeg har jo fått beveget meg, jeg har fått trent litt her hjemme, liksom jeg har fått gjort ting allikevel, mistet å stå meg rett. Men... Jeg har ikke fått trent sånn som jeg har gjort, og dermed så blir jo det her med kostholdet enda viktigere. Så det har på en måte vært målet mitt nå i år. Målet mitt også er å bli litt mer husmor og prøve å ha litt mer orden her. Man kan ikke klare å holde nyttårsforsett, tenker jeg. Men neida, jeg har lyst til å bli litt bedre på å holde orden og få orden i ting. Nå førstkommende helg, så er faktisk målet mitt å få orden i klesskapet mitt. Så jeg håper virkelig at jeg kan gjøre noen positive endringer, sånn sett da. Men jeg kjenner at akkurat med tanke på 2020, med tanke på 2021 og alt det her, jeg synes det er vanskelig. Jeg synes det er vanskelig å sette meg noen sånne mål. Jeg synes det er vanskelig å spare til reiser. Jeg synes alt og alt blir bare sånn, sånn vakuum. Så jeg har lyst til å bare fortsette å fokusere på å ha det bra med meg selv. Jeg har lyst til å fortsette å fokusere på min mentale helse, som... fortsatt knekke av og til, og som jeg tror det er veldig mange som sliter litt med nå om dagen. Jeg har lyst til å fortsette å fokusere på meg, og på mannen min, og på forholdet vårt. Ikke sant? Jeg har lyst til å bare fokusere på å fortsette å ha det bra. Og det er faktisk et sted jeg ikke trodde at jeg kom til å komme. Ikke det å ha det bra, for det fortjener jeg, akkurat som alle andre. Det er ikke det jeg mener, men liksom, jeg trodde ikke helt jeg ville komme dit hvor... Man kommer til et nytt år da, jeg er veldig fan av nytt år, nye starter, nye muligheter, alt det her, jeg elsker det, ikke sant? Jeg gleder meg til 1. februar, for da er det 1. februar på en mandag, det er jo helt magisk. Så jeg elsker egentlig det, men det er veldig rart for meg å være i 2021 nå, et helt nytt år, og bare tenke at ja, men vet du hva? Jeg har det fint. Jeg har ikke noe stort behov for å forbedre ditt, forbedre datt, og liksom, ja... Jeg har ikke det behovet. Ja, man vil alltid bli bedre, man vil alltid bli flinkere, man har alltid lyst til å klare mer på trening, man har alltid lyst til å klare mer jobbmessig, jeg har i hvert fall det. Så selvfølgelig så vil jeg jo alt det her fremdeles, men jeg føler ikke det store behovet for å ha de store, altoppslukende balls and walls-type nyttårsforsettet. Og det tror jeg egentlig er en ganske positiv ting. Mat? Hæ? Mat? Ja. Hæ? Yay! Sånn, da kom jeg meg inn og fikk testet nye oppsettet mitt også. Jeg synes egentlig det fungerte ganske bra, om jeg skal være helt ærlig. Det er en fjær der. Ja, jeg skal kanskje bytte de bildene her etter hvert, men dere skjønner. Ja, Mats kom hjem. Han kom med mat. Så er det greit. Ja, så... Nei, som sagt, det har vært et rart år, og jeg synes fremdeles 2021 på en måte er en liten forlengelse av 2020.
Så det har vært et rart år. Jeg tror det er veldig mye spennende som kommer til å skje det året. Jeg gleder meg til å kunne dele litt mer med dere, og det kommer om ikke så alt for lenge. Men inntil videre så må jeg holde kortet litt etter bystet. Jeg vet, skjønner at dere hater at vi influensere sier det. Ja, jeg anser meg som influensere, jeg gjør faktisk det. Men det er verdt å vente på. Ja, jeg føler meg ganske trygg på det. Så i hvert fall målet mitt, jeg kommer sikkert til å komme noen flere mål, jeg gjør nok det, men jeg kjenner at jeg er litt i sånn vakuum enda, liksom, med tanke på mål og sånn. Så jeg kommer sikkert til å komme noen flere mål og litt sånn flere ønsker for 2021 etter hvert. Men jeg tenker at nå er vi i hvert fall i gang igjen. Jeg har jo hatt en veldig lang pause nå med både blogg og podcast og alt som har vært det egentlig. Og jeg kjenner at jeg har trengt det, fordi jeg har ikke hatt så mye å dele, jeg har ikke hatt så mye å si. Jeg har liksom vært veldig i det siste, men jeg kjenner at jeg har lyst til å fortsette her på YouTube, til å fortsette med podcasten min. Jeg har noen spennende planer for nye episoder til podcasten min. Jeg har spennende ting jeg har lyst til å gjøre her. Blant annet så er det noen av dere som har spurt liksom, hva er liksom sånn must å ha av sminke for en nybegynner. Det jeg har lyst til å dele med dere, jeg har lyst til å vise dere mer sminke generelt, jeg har lyst til å ta med på mer vlogger, jeg har lyst til å vise dere mer hjemmetrening, det er så mye at jeg har lyst til å vise dere. Ja, jeg har faktisk lyst til å begynne å trene med hjemme. Jeg har noen kule strikker og litt sånn forskjellig som jeg kan bruke, så jeg får se om jeg kanskje kommer i gang med denne uka her. Kanskje jeg får delt en liten treningsvideo. Så det er mye jeg har lyst til å dele nå i år, og jeg satser egentlig på at dette blir den første filmen av mange. Jeg tør ikke love noe, jeg tør ikke love at det skal komme en video i uka eller noe sånt, det tør jeg rett og slett ikke, for jeg vet hvordan det blir når jeg lover sånne ting. Så det sier jeg ikke, men jeg håper at dere har lyst til å fortsette å følge med, det håper jeg virkelig. Så tusen takk for at du har sett på så lenge, jeg håper du også har hatt en fin start på 2021, så godt det er mulig. Jeg håper at vi snart kan se tilbake på 2020 og tenke at det er greit, vi overlevde det også. Og jeg håper at vi alle følger de smittevernsreglene og rådene som er der ute, anbefalingene og påbudene og i det hele tatt. Det håper jeg virkelig at vi tenker litt lenger enn nesa vår, tenker litt på andre enn oss selv og faktisk følger reglene, selv om det er en dritkjede å ikke kunne besøke noen på 2 uker. Det er det. Sånn er det bare. Og så håper jeg at vi blir kvitt i greiene snart, at vi får vaksinert folk sånn at vi kan begynne å leve litt igjen. Det håper jeg virkelig. Men i hvert fall, tusen takk for at du har sett på denne videoen her. Gi den gjerne en tommel opp hvis du likte den. Har du noe du har lyst til at jeg skal dele, eller filme, eller gjøre i 2021, så legg igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og så ses vi igjen i min neste video. Ha det bra!